så skal vi debattere bilen. Er den hellig ku, eller er den en samfunnsfiende? Stikkord er forurensning, bilfrie soner, kollektivtransport. Og Per Erik, de siste dager så har det jo vært lagt fram flere forslag om å begrense bruken av biler i byer og tettsteder. Ja, blant annet har SV lagt fram et lovforslag i Stortinget som pålegger kommunene å utarbeide planer for å begrense biltrafikken. Og de av oss som overtrer denne nye loven om bruk av bil i tettsteder og byer kan straffes med bøter eller med fengselsstraff i inntil 3 måneder.